Sånn, nok en forelesning i IB 115 Sørredrift. Begynner å nærme oss slutten av semesteret, faktisk. 13. i dag, er det vel? To forelesninger til, kanskje. En ordinær og en oppsummering. Og så får dere, holdt på å si, pusterom til å begynne å forberede dere til eksamen i det kurset her og andre fag. I forhold til planen, så ligger vi for så vidt greit nok an. Vi tok FTP kjempekjapt til sist. Og så begynte jeg på litt sånn skripting, bare for å fortelle litt. I dag så er det sikkerhet som er på planen. Så det skal jeg ta. Jeg kommer til å ta det også ganske kjapt. Og så har jeg laget en liten presentasjon om skripting som er kjempekort. Og så tar vi mer praktisk om skripting, altså programmering etter pausen sannsynligvis. Og så lovte jeg dere at fordi at det ikke er lab i morgen, at hvis det er noen som har store problemer med oppleggen, så kan vi diskutere det etter forelesningen, altså klokka to, en eller annen plass, for vi blir vel jaget bort herfra, så vi går ned i labben eller hva vi gjør, eller så går det jo an å snakke sammen på Facebook også, det gikk bra der, ikke sant? Så det er veldig kjekt hvis dere bruker de kanalene, og av og til så klarer jeg å vente med å svare sånn som andre får svart. Ja, så det her om sikkerhet, der har jeg lagd to presentasjoner, ser jeg. Jeg husker ikke hvorfor jeg gjorde det, kanskje fordi det var en eller annen fornuftig oppdeling. Men det er ikke så tett knyttet til læreboka, det står litt om det i læreboka, men det er litt sånn her og derfra. Og så har dere hørt meg prate om det jevnt og trutt. Så får vi se hvor bra det er. Jeg rakk ikke å oppdatere det i forhold til fjor, så de har datoer et år tilbake. Den første presentasjonen, den har jeg kalt om sikkerhet og brandmurer. Ja. Jo da, det er greit å ha en oversikt over tema. Det som kanskje er litt greit alltid å ha i bakhodet, er at når vi holder på med sikkerhet, så er det en kamp mellom de slemme, hvem de nå er, de som vi kaller angripere, og de som driver forsvar. Og det går i rykk og napp. Noen ganger så er det angriperne som finner på noe nytt. Og så bygger man seg et godt forsvar. Så føler man seg trygg en liten stund, og så kommer det noe nytt. Så det betyr at hvis jeg presenterer noe til dere nå, så er det kanskje situasjonen akkurat i år, eller kanskje situasjonen for ett eller to år siden. Det er ikke nødvendigvis sånn det er om et år. Dette utvikler seg hele tiden. Det er selvfølgelig noen standardteknologi som alltid ligger der, men det er et utrolig spennende fagfelt. Og hvis man har lyst til å ha seg jobb, så går det an å spesialisere seg i det her. Det er ikke i Molde kanskje, selv om det er bedrifter her også som faktisk har jobbet med det. I bitte lille Molde. Jeg tror vi har sagt mesteparten av det her før, at det største problemet vårt er at tjenestene våre må være tilgjengelige, og ikke bare tilgjengelige, men også hele tiden. Det er en forventning om det. Så når det trådløse nettet vårt er nede nå, selv om det ikke, jeg tror ikke det var et angrep, det tror jeg var maskinvarefeil, så merkes det. Det andre vi må passe på, det er å beskytte all den informasjonen som ligger der. Og da er det forskjellige nivåer av det. Derfor så er for eksempel høyskolen sitt nett delt opp i tre. Et for administrasjonen, et for vitenskapelige ansatte, og et for dere studenter. Så det betyr at noen ganger så overlapper de. Sånn som på de her PC-ene i rommet, så kan vi logge oss inn, så vi får tilgang som om vi var på vårt eget nett. Men det betyr at når du sitter på kontoret mitt, så har jeg automatisk tilgang til mye mer enn hvis jeg plugger den i veggen på en lab da. Rett og slett fysisk adskillelse av nettene. Hvis vi skal klare sikker datatransport, så må vi ha det hele veien. Så er det feil en av stedene, enten at noen har angrepet klienten, altså laptopen din for eksempel, så kan du miste data. Er det en eller annen som har klart å knekke transporten din, satt inn et falskt trådløst punkt, som er faktisk veldig populært. Ikke på en høyskole så mye, men er dere ute på
låner internettrutere på kaféer og sånne ting, så kan det godt tenkes at de ikke er til å stole på. Og det har dere helt sikkert hørt om. Og det siste er at serveren der informasjonen skal bli lagret eller bli hentet fra, også den er sikker. Og det her, det er ikke kjempelett å ordne. Hvordan kan man for eksempel sikre at laptopen er trygg? Hva tenkte dere nå for moro skyld at dere sitter i en bedrift som IT-ansvarlig? Litt sånn liten bedrift, men så får du beskjed om av sjefen din at på grunn av en ny kunde så må vi være helt sikre på at ikke det skjer noe gærent. Ja, du kan selvfølgelig slå av nettverket, da blir du ikke populær. Hva gjør du med laptopene da? Liksom antivirus. Ja, ok, så du sier at de har oppdatert antivirus. Oppdatert Windows. Ja, hvordan sikrer du det da? Med? Ja, hvordan du sier det til dine ansatte, akkurat som jeg sier til dere at dere må gjøre oppliggen i tide. Mm. Det er ikke så mye jeg kan gjøre hvis dere leverer for sent, bortsett fra at dere kanskje ikke får ta eksamen. Men dine ansatte, de vil kanskje ikke høre på deg, eller de er så opptatt med andre ting som er viktigere. Det ligger noe med systemvariabler. Ja, nå begynner vi å nærme oss. Du kan kontrollere PC-en. Det betyr at det finnes verktøy, administrasjonsverktøy for Windows-PC-er og for Linux og hele greia, som gjør at du kan kontrollere PC-en, som sier at for at den her skal få lov til å koble seg på vårt nettverk, så må den kjøre den og den antivirusen, oppdatert. Ingen patcher utestående på Office og på selve operativsystemet, Windows, og så videre. Og så, for at det der skal ha noen effekt, så må du si at brukeren kan ikke være administrator. Så ser du at det blir vanskeligere og vanskeligere. Men det er det man gjør. Så jeg har jobbet i Tieto Nator før jeg flyttet til Molde. Kjempediger IT-bedrift. Og da fikk du en sånn her laptop som du kunne nesten ikke gjøre noe med. Skulle du installere et annet program, så var det å ringe IT-support, så måtte du sjekke da, om det her var noe som de kunne godta, og så videre, og så videre. Så det var den ene tingen. Du kan gjøre ting med klienten, men det gjør at kundene dine blir, eller dine ansatte blir veldig misfornøyd. Og typisk så må du da bruke bedriften sitt utstyr. Du kan ikke komme med din egen laptop. Det som heter Bring Your Own Device, B-Y-O-D, som er en sånn stor ting for tida. Det er det man bør støtte, men det er veldig vanskelig med tanke på sikkerhet. Hvis jeg kommer med min private PC, tar meg den på jobb, så vet man jo ingenting om hvordan den PC-en er. Det neste, det er nettet imellom. Hvordan sikrer vi det da? Jeg skal utveksle informasjon med en kollega i... Eller la oss si det omvendt da, for å ta et reelt eksempel. Vi har ansatte som er på forskningsopphold i USA. De holder på med sensitive forskningsdata, som fortsatt ligger her. Hvordan sikrer vi oss at det ikke går gærent? Først og fremst en kryptering. Ja, så det var en vanlig løsning der, på kryptering. Ja. Ja, nei, men det er riktig det, men hvordan, hva er den vanligste måten å løse det på? Det er ikke SSH sånn som vi gjør mot Linux-serveren, selv om det hadde vært en god løsning. Men hva bruker man vanligvis på Windows når man skal kjøre sånne ting? Eller egentlig operativsystem uavhengig løsning. Ja. VPN er en kryptering, og det står for Virtual Private Network, som betyr at det nettverket som vi har her på høyskolen blir utvidet til den personen som sitter der borte. Så det betyr egentlig at han som sitter i USA, han logger seg inn på vårt nettverk og får tildelt IP-adresse innenfor vårt nettverk og ser ut som han er her. Og det er essensielt, som du sier, en kryptering. Er det noe sånn som matcher jeg får tenke? Assembler eller annet? Nei, jeg tror ikke det. Kan... Det er sånn program som unngår forwarding og sånt. Du kan noen sette opp et helt dødt nettverk. Ja, nei, jeg kjenner ikke til det nok til å kunne svare. Vi kan se på det senere. Jeg melder pass. Den siste mottakeren her, det er serveren, og det er den hvis det da er en server. Mottakeren kan jo være en annen person, da har vi null kontroll, og da er det på en måte bare tillit det baserer seg på. Sender du noen data til en annen person, så kan hva som helst skje, men sender du til en server, så har vi litt mer kontroll.
tingene som står ned på datalaben, på serverrommet mener jeg, unnskyld, det er på en måte vårt domene som drifter det, så det er der vi kan herje og gjøre det så sikkert vi vil. Men selv der så kan vi jo tenke på ting som, hvis vi mottar dokumenter som vi skal lagre på serveren, kanskje vi bør kreve at de blir skannet av antivirus før de blir lagret, før de blir tilgjengelige for andre, for at ikke det skal spre seg. Kanskje vi bør sjekke dokumenter som går ut også, i tilfelle vi ikke har fått... Altså, det er mange ting vi kan gjøre der. Om det, uavhengig om det er datakommunikasjonen er på filnivå, eller om det er e-post eller og så videre. Men som dere sa, eller jeg har sagt, det enkleste er å dra ut pluggen. Det er immer sikkert, men det er ikke populært. Og det som er litt trist er at hvis man drar ut pluggen, så er det en alternativ måte å kommunisere på, gjerne en minnepinne. Og det er noe av det mest usikre som finnes. Og det vet dere at dere må aldri, aldri sette en minnepinne inn i laptopen din, som du ikke har 100% kontroll på. Og da bør du nesten ha kjøpt den selv, eller i hvert fall være en du har kjent lenge, men samtidig hvis han ikke er IT-kyndig og han har plukket den opp hvor som helst. Altså de her, for det første så kan det ligge programvare som kjøres automatisk, men for det andre så kan du altså legge det inn skjult på minnepinnene, og det finnes utrolig mange artige angrepsvektorer. Så det er, prøv å unngå det hvis dere kan, eller ha deres egen pinne, og så få filene inn på pinnen, og så ta den tilbake igjen. Ikke bare arve en pinne. Det er, for oss som er paranoide, så er det i hvert fall greit. Trusler. Dette er ikke noe komplett, men det er i hvert fall et forslag. Den største trusselen er faktisk egne ansatte. Dessverre. Og nå snakker jeg litt sånn generelt. Altså datainnbrudd, som er det som er vårt største problem, det skjer mest med interne ansatte. Enten motivert økonomisk fordi at de vil selge det, eller fordi at de rett og slett vil skade deg. Tenk deg at de har ikke fått det lønnsopprykket de vil ha, eller et eller annet. Det er mange nok folk ute av den typen. Og det her med salg av data, det er ekstremt relevant i Norge, fordi at vi holder på med oljeutvinning. Det foregår hele tiden. Stjerning og selging av data fra norske bedrifter. Kanskje ikke så relevant for et reklamebyrå her i Molde, men allikevel, husk på det. Så det betyr at da må du egentlig ha rutiner da, som sjekker på hva som går inn og ut av nettverket ditt på jobb. Det blir veldig mye vanskeligere når folk tar med seg utstyret sitt ut på tur. Da vet du veldig sjeldent hva som har skjedd. Men det er i hvert fall en bevissthet rundt det der, at det er de interne ansatte dine som er de verste. Og ofte så gjør de det bevisst, og hvis de gjør det ubevisst, så er det slett for at utstyret deres har blitt hacket i stykker. Men da er det egentlig eksterne brukere, kaller jeg det da, men egentlig så er det jo ikke brukere da, men eksterne interessenter som prøver å få tak i det du holder på med. Og det, vi deler det gjerne opp i tre da. De som bare er nysgjerrig, da kan de være nysgjerrig fordi at de faktisk bare synes det er artig, eller de vil bevise hvor flinke de er. Så har vi de andre som vil ødelegge. Jeg vet ikke helt hvorfor jeg er så raffinert, vi kan kanskje stryke det. Men det er en del som gjør det rett og slett for å ødelegge. Ikke nødvendigvis for å tjene penger heller, men rett og slett bare for å ødelegge. Men implicit så går det et økonomisk argument i det. Og så har du alle konkurrentene. Og det her foregår det mye av, spesielt fra Kina dessverre. Og det har vært en del saker hvor man har lurt på om det faktisk er kinesiske myndigheter som har gjort det her organisert mot etablerte bedrifter i Vesten. For å stjele beskrivelser av hvordan utstyr blir produsert, for å lage konkurrerende utstyr. Så det er i hvert fall et veldig, veldig viktig tema. Det tredje problemet her, det er teknologi. Teknologi som vi ikke skjønner. Vi bruker det feil, konfigurerer det feil. Utdatert teknologi, eller for ny teknologi. Og når jeg sier organisering, så mener jeg rett og slett de ansatte som ikke gjør det vi vil. Eller ikke skjønner hva vi vil. Så er det sånn at man kan, hvis man har lyst da, og det her er reelt, sånne ting må man gjøre hvis man driver en større bedrift, man må gjøre risikoanalyse.
Så hvis vi har en klassisk ingeniørdefinisjon, det er sannsynligheten for en ulykke. Altså hvor ofte skjer det da, ok? Og hvor ille er det? Så da vet dere at man kan leke seg med fly. Det er veldig sjelden fly detter ned, men når de først detter ned, så er det katastrofalt, som regel. Da dør alle. Ikke alltid da man kan ha flaks. Men så kan du regne ut da, at sammenlignet med bil, så er det likevel tryggere å fly, for det skjer veldig sjeldent. Bil, der skjer det oftere. Eller kanskje ikke, men man kan regne på det da. Det er poenget. Man kan sette inn noe tall her, og så kan man få et svar. Hvis du holder på informasjonssikkerhet, så pleier vi å gjøre det litt annerledes. For da tar vi på en måte deler opp sannsynligheten for ulike to biter. Sannsynligheten for at det er en trussel, at det er noen som vil angripe oss, på en måte. Er vi attraktivt mål for noen? Og det andre, er det en sårbarhet som kan brukes? Og da mener jeg, er det en feil i programvaren? Og det der er jo også sånn gjett på tall. Det er ikke alltid nøyaktig tall vi kan putte inn der, men det er poenget. Hvis det er veldig, veldig mange som vil angripe oss, så øker risikoen, ikke sant? Selv om sårbarheten er lav, for at det er så mange som vil angripe oss. Derimot, hvis ingen er interessert, og det er jo typisk situasjonen for oss som holder på som privatpersoner, veldig få er interessert i oss, da er ikke risikoen så veldig høy, selv om vi typisk er veldig sårbare, for vi kjører veldig mye utdatert programvare. Når du da har ganget sammen de to, så må du ta med den siste, som da er tap per ulykke for de klassiske ingeniørene, mens her er effekten eller skadens omfang. Og da er det hvorvidt det er et rent økonomisk tap, eller om det er et omdømmetap når noen mister alle passordene til kundene sine, eller i hvert fall de krypterte passordene, eller om det rett og slett er at bedriften går konkurs fordi at man mistet den designhemmeligheten man hadde. Så det der kan man regne på, og det skal man regne på, og så finner man ut hva man bør bruke tida på. Ja. Informasjonssikkerhet, CIA pleier man å bruke for å huske det. At det skal være konfidensielt, at vi skal være sikre på at dataene har integriteten i behold, og at det skal være tilgjengelig. Så da blir det CIA på engelsk. Så det går an å huske. Og de begrepene der, de skjønner vi hva det ligger i det. I tillegg så pleier man å hive på de to siste med autentisitet og ikke-benekting. Jeg har ikke funnet noe bedre norsk ord for det. Non-repudiation. Rett og slett at du ikke skal kunne nekte for at noe har skjedd. Et godt eksempel på det er hvis du kjøper noe i en nettbutikk. Jo da, det er et greit eksempel. Hvis du kjøper noen nettbutikk, så skal du etterpå ikke kunne komme og si at du ikke gjorde det. Ikke sånn? Så du er innlogget som deg selv, og protokollen du bruker er kanskje sånn at du er sikret på at etterpå så kan du si at den personen her gjorde det. Men ofte så handler det ikke om hva en person gjorde, men det handler om to systemer som prater sammen. Så det er mer sånn at når du er i nettbutikken, så genererer det en ordre, og det ordresystemet som prater med et annet system, når de to systemene prater sammen, så skal det være sånn etterpå at ingen av systemene kan komme og nekte på at det her har funnet sted. Ok, hvis vi hopper litt sånn tilbake til the basics, tilbake til Linux, så er det en del filer som kan åpne hull inn i serveren din da. Det jeg har lyst til å si først, det er at når dere installerer Debian, sånn som jeg gjorde for dere, eller Ubuntu, eller Fedora, eller CentOS, eller hva noe der, så er oppsettet OK. Det er ikke sånn at de her filene her står og åpner opp maskinen dine for angrep. Det som er viktig er når du kommer på en ny bedrift, eller du tar over serveren til en sportsklubb, eller you name it, så må dere sjekke at ting er i orden. Installerer du fra scratch, så er det greit. Da er det ikke noe gærent her. Så hva gjør de her filene her? Jo, den her heter C-Exports. Den tar typisk og eksporterer ut filsystemet ditt. Gjerne ved hjelp av
Network File System, som er den gamle måten å gjøre det på, NFS. Secure terminaler. Host equivalent forteller deg hvorvidt to hoster, eller hvorvidt hoster er like hverandre. Betydning av at de for eksempel har samme tilgangsnivå inn på en server, som betyr at en annen server kan ha samme tilgang som deg selv. INED, som står for Internet Daemons Configuration, forteller hvilke tjenester som er satt opp til å starte automatisk, i tillegg til de andre tingene vi har. RPC Info, Remote Procedure Call, forteller også hvilke calls, altså hvilke ting maskinen din skal kunne svare på da. Det går an å oversette det. Hva er det som er vanligst her? Jo, det er exports som du kan ligge slenger i, og det er skummelt. Da eksporterer du rett og slett filsystemet ditt rett ut til IP, og så kan det være greit å sjekke hvilke internettjenester som står og går uten at du kanskje er klar over det. Andre problemer, det er denne rootbrukeren. Dere har lagt merke til at jeg har blokkert innlogging med SSH for root. Når vi holdt på med Samba, så sa vi at vi skulle på Homes, så skulle vi disable root, ikke sant? Sånn at vi ikke fikk tilgang til root sitt hjemmeområde. Vi gjorde det samme på Apache med userdir. Der kan du si for at du skal disable root. Sånn kan du gjøre på nesten alle tjenester, og det er viktig. Root-kontoen skal ikke være eksponert. Dere har lært at dere logger inn som deres egen bruker, og så tar dere sudo for å få root-tilgang. Det som er litt skummelt da, det er at du har noe som heter SUID, Set User ID, som betyr at et program har tilordnet root-tilgang. Det betyr at hvis det er sånn at vanlige brukere skal gjøre en eller annen legitim operasjon, men som du må gjøre som root, så har selve programmet fått rottilgang. Altså du har tilordnet rottilgang til det programmet. Og det er utgangspunktet supersafe, for det programmet gjør bare en ting. Hva det nå er, om det er å lese fra en logfil, eller skrive til en logfil, eller hva det nå er. Problemet er når det er sikkerhetsfeil i de programmene der. For hvis du får et sånt program til å krasje, så har du rottilgang. For i det øyeblikket du starter et program som har SUID, så er du root. Og hvis det krasjer mens det kjører, så forblir du root. Eller root da. Så det er et ekstremt farlig sikkerhetshull. Det er klassisk angrepsvinkel. La oss tenke den her kjedelige, noen angriper nettsiden din. Du kjører en P2P-løsning. Helt ufarlig. Og så er det en eller annen sikkerhetsfeil i noe som er knyttet til P2P. Og så får du knekt det mens P2P kjører sånn program. Da har du plutselig rottilgang og kan gjøre hva som helst. Endre rotpassordet, installere keylogger, whatever. Klassisk eksempel. Så hva er det jeg prøver å si? Jo, vær litt obs på de der. Ikke tilordne det hvis dere ikke trenger det. Ja. Kanskje verifisere at ikke de er endret på noe vis. Gjør det så lite som mulig. Ja. Terminalinlogging, det trenger vi jo. Og der er det listet opp tre som vi ikke skal bruke. Før så var Telnet kult. Og da hadde R-logging og det remote shell. Nå er det bare en ting som gjelder, det er SSH. Ok? Aldri noe annet. Det er måten å logge inn på. En liten ting, når vi bruker det her programmet Telnet på kommandolinja for å teste ting, så er det rett og slett bare klienten som kan prate en hvilken som helst tekstprotokoll. Her snakker vi om Telnet-serveren. Det som er fint er at de her er selvfølgelig aldri aktivert. Installerer du noe nytt, så er det ikke på. Andre ting som er problematisk, det er jo FTP som vi pratet om sist. Og da lærte vi jo det at vi bruker det bare for å dele ut filer. Og så vet vi at SMTP er et problem. Ja,
mest fordi det kan misbrukes, men også fordi at typisk kommunikasjonen ikke er kryptert. Så da må vi kanskje lære brukerne våre å kryptere e-posten før den sendes. Og så har vi lært å sette opp DNS. Og DNS er også et stort sikkerhetshull. Men det finnes noe som heter Secure DNS, eller SEC DNS, som kommer mer og mer. Eller det heter det kanskje DNS-SEC, unnskyld. Poenget er bare at det kommer også der signering av zonefilene, sånn som man vet at de er tilhører riktig server, og så videre, og så videre. Men det er masse ting å passe på. Ja. Bruker og passer sikkerhet. Sterke passord er ekstremt viktig. Og det fikk vi som sagt bevist forrige gang jeg kjørte kurset. Da ble vi hacka i stykker en dag etter at en person hadde hatt et svagt passord på en testkonto. Hva er det man gjør som driftsansvarlig? Jo, man kjører faktisk passordknekkere på brukerne sine kontor. En gang i måneden, en gang i halvåret, det er ikke så nøye, men av og til. Sånne finnes det flere av. Gjerne åpen kildekode som man kan kjøre i. Og hvis du gjør sånne ting, så må du informere dine ansatte om at du gjør det. At vi regelmessig kjører det, fordi at vi har en passordpolicy som sier at det skal være så og så mange tegn og bla bla bla. Det som er litt artig er at man kan jo lage et passord med ganske mange tegn som fortsatt er lett å gjette. Men allikevel så må du i hvert fall si fra til brukerne dine. Og ja, kjør det regelmessig. Så det her kjørte jeg på Tibe der jeg var. Og det som var litt artig var at jeg knakk hovedutvikleren sitt passord først, og så mitt eget. Det var ikke så gøy da. Og det er klart, hvis du setter i gang de her rutinene, og de bare får litt tid, så kan det gjøre mye skade. Det går faktisk... Ja. Vi kunne prate mye om passordknekking. Det har blitt ekstremt effektivt. Usannsynlig effektivt. Mye på grunn av grafikkort og sånne ting. Men... bruk sterke passord, sjekk de regelmessig. Bruk skyggepassord. Og det gjør Linux som standard. Hva betyr det i praksis? Jo, det er at når dere ser i etc password, hva ser dere der? Dere ser brukernavnet, navnet, hjemmeområdet, hvordan shellen kjører, UID og GID, altså group ID, men du ser ikke passordet. Passordet finnes ikke i password-fila. Den ligger i etc shadow, og den har ikke vanlige brukere tilgang til. Så hvis dere prøver som deres vanlige brukere å lese den fila, så får dere ikke det. Den er det bare root som leser. Men det er jo den da, som hackerne, hvis hackerne får tak i den, og vi setter seg ned, så knekker de fleste passord, hvis ikke de er lange nok. Ja. Angrepsmetoder. Her er det masse å ta tak i. Før så var vi veldig sånn flinke til å skille mellom de her. Da snakket de om et virus, som var noe som satt på annen programvare. Altså, du vet hvordan virus sprer seg fra person til person. Sånn var det med det her viruset. Det satt seg på et program eller en fil, og så sendte du det videre, og så spredde det seg på den måten. Mens en orm, den klarer å spre seg på eget vis. Den har sånn egen mekanisme for å spre seg. I dag så sier vi gjerne virus om hele sulamitten. Men det er noe greit. Nå har dere hørt at det er en forskjell der. Opprinnelig. Vi liker å nevne de her trojanerne, fordi at det er en klassisk måte å spre seg på. Det er rett og slett programvare som utgir seg for å gjøre noe godt, og som kanskje gjør en god ting, men i tillegg gjør noe fælt. Logger passordene dine, eller whatever. Og det er veldig ofte når dere installerer programvare, så får dere tilbud om å installere andre ting. Og det går såpass fort, og så klikker man OK, og så får man da installert gratis antivirus, for eksempel. Det er veldig klassisk. Og den gratis antivirusen er veldig bra. Den stopper alt sammen bortsett fra de angriperne som er ute etter deg. Så liker vi å snakke om cracking. Og da er det er to ord da. Det ene er hacking, og det andre er cracking. Og da er media gjerne sånn at de ikke skiller mellom de to. De sier at det er likt. Men opprinnelig så var hacking rett og slett det å holde på med datamaskinen sin,
akkurat sånn som å skru bil. Ikke sant? Du hacker, tilpasser datamaskinen din. Mens cracking, det er da kriminell aktivitet hvor du prøver å ødelegge. Så en som driver med cracking, han bruker gjerne noen av de verktøyene lenger opp der. Så har vi masse forskjellige former for spoofing, hvor man gir seg ut for å være en annen tjeneste, og der er det den artigste spoofingen som finnes, det er DNS. Hvis man da klarer å få en router til å bruke en annen DNS-server enn det en skal, da har man full kontroll. Og da kan dere tenke dere hva som slår når jeg skriver da www.skandiabanker.no, og så får routeren min tak i det, og så ser han at ja, det er den DNS-serveren borte i Russland jeg skal spørre, og så spør han om det, så får jeg en fin IP-adresse tilbake til en server i Russland. Så kommer det på en nettside som er helt lik Skandiabanken sin, kliss lik, det er ikke vanskelig å gjøre det. Jeg logger meg inn i Russland, og så bak der da, så gjør de selvfølgelig alle de operasjonene som jeg tror jeg gjør. Så det ser reelt ut det som skjer, bortsett fra at alle ting jeg gjør i nettbanken kan bli endret. Så i stedet for å betale til treff, så betaler jeg til bankkonto i Russland. Og da er det DNS som er det svakeste punktet der. Og det å hacke en router som du har hjemme, det er faktisk ganske lett. Litt avhengig av hvordan du har satt opp nettverket ditt, men de her ruterne er ikke trygge. Denaro service, det har vi hørt om, både med enkel og dobbelt D. Dobbelt D så er det distributed, og det er klassisk. Dere kan leie dere en serverpark selv, hvis dere vil, det er ikke spesielt dyrt. 20 000 servere, som alle sammen bestemmer seg for å angripe hjemmesiden til høyskolen i Molde for eksempel, fordi at dere ble sur, fikk dårlig karakter i serverdrift. Det er billig, og det er nesten umulig å bli oppdaget. Og det gjøres i stor grad. Og så det siste er egentlig ikke noe angrepsmetode, men det er mangel på forsvar, det er feilkonfigurering fra vår side, da, vi som drifter systemene. Forsvar, nå tror jeg nærmer meg slutten, det tok mye lengre tid enn jeg tenkte her, men vi må nå bare prate oss gjennom. Det er to klassiske måter å forsvare seg på. Det ene er intrusion detection, og det andre er prevention. Forskjellen mellom de der to er fundamental. Når du holder på med detection-systemer, så oppdager du det bare, men du prøver ikke å stoppe det. Altså når du har oppdaget det, så vil du selvfølgelig prøve å stoppe det, men det er ikke noe i systemet ditt som automatisk blokkerer det. Det du gjør er at du logger absolutt alt, og etterpå så kan du se hvordan de angrep deg, altså hvor var hullet, og hva gjorde de. Og så kan du rydde opp etterpå. Fordelen med en sånn type system er at det er ikke så vanvittig ressurskrevende. Altså, du kan få en brukervennlighet i nettverket ditt, og altså ruteren din klarer å takle det der. Går du for et sånn her full intrusion prevention system, så er det rett og slett som å kjøre antivirus på brandmuren. Hver eneste forbindelse som kommer, så pakker du den fra hverandre. Husk på at en sånn her nettverkspakke som kommer, den består i flere lag. Og hvis det er nettverkstrafikk, så er det innerste laget, det er HTTP-pakka. Da pakker den helt ut dit, og så sjekker den hva som er innholdet. Og så ser den at det her, jo det er et forsøk på cross-site scripting for eksempel, og så blokkerer den det. Men da kan dere tenke dere at når den skal drive og ta imot masse trafikk, og pakke det ut, og vurdere om det her er farlig eller ei, så er det ekstremt ressurskrevende. Så det betyr at du må ha kraftig brandmur. Men det stopper en god del ting. Men det er akkurat sånn som antivirus. Det kan bare stoppe ting som det kjenner til. Og det vet dere helt sikkert at antivirus, det stopper ca. 80%. Hvis du er heldig, kanskje 90% av de angrepene som er der ute. Det er alltid en relativt stor andel som ikke blir tatt. Ja. Bra, da var vi ferdige. Og så så jeg at jeg hadde laget en til, men jeg lurte på hva det var jeg sa i den. Divers om sikkerhet. Ja, ja, det var litt skjevt. Sånn, ja. Nei, skal vi se hva jeg har sagt der da? Bare å sjekke om jeg sa noe nyttig. Det er ikke sikkert. Åja. Ja, det her har jeg ikke tenkt å gå igjennom, men det her kan dere sjekke selv, for det er utrolig nyttig. De her SANS, Sysadmin Audit Network Security, det er et institutt, det er helt sikkert borte i USA, som driver og lager oversikter over
mange ting, men typisk sikkerhetsrelatert. Det ser du, audit og security. Og de lager en liste over de mest kjente angrepstypene. Den lista har endret litt karakter over de siste årene. Så hvis dere går 5 år tilbake, så ser den litt annerledes ut enn nå. Men den der er oppdatert i hvert fall årlig. Og hvis du drifter nettverk og sånne ting, så bør du sjekke ut den. Dere kan bare klikke der inn på lenka for å se de mest kritiske, og de er delt opp i forskjellige angrepstyper. Men jeg tenkte bare vi skulle ta de tingene som, de begrepa som dere bør kjenne til hvis dere skal holde på med nettapplikasjonssikkerhet, altså på nettet, HTTP-aktivitet. Da er det de her fem. Det ene er stakkars POP. Og det klassiske angrepsvektoren der er inkludering av filer fra andre servere. Altså du tillater den funksjonen som heter fopen til å åpne en URL i stedet for en fil på filsystemet, som gjør at du kan inkludere et hvilken som helst skript, så bare kst. Og det er enkelt å unngå når du lager program, men det er veldig mange som ikke gjør det. Så det er et klassisk angrepspunkt som er typisk for POP. De fire neste har ingenting med POP å gjøre. SQL injection kan skje i hvilket som helst programmeringsspråk. Vi sier ingenting mer om det. Dere må lese. Det andre er cross-site scripting, som altså betyr hovedsakelig at du klarer å injisere JavaScript i en nettside. Altså en side som i utgangspunktet er statisk, så klarer du å injisere JavaScript som gjør et eller annet. Og det kan være veldig, veldig skummelt. Og det, jeg bare tar et eksempel da, det du kan gjøre med JavaScript der, det er å stjæle den cookien som du har fordi at du nettopp logget inn. Så når du logger inn på en tjeneste, det som gjør at de husker deg, er at det ligger en cookie som du sender med hele tiden. Med JavaScript så kan du lese den cookien og sende, ja vi sender den til Russland igjen, jeg liker å si Russland, vi sender den til Russland. Cross-site request forgery, det er en annen variant på sett og vis av cross-site scripting, hvor du besøker en nettside, og på den nettsiden så er det kode som gjør at det blir gjort en handling på et annet nettsted hvor du er logget inn. Så poenget er at du besøker nettside X, la oss si VG, sin diskusjonsside, og så er du samtidig logget inn i nettbanken din her borte, og så er det noe kode som noen da har plassert på det diskusjonsforumet som gjør at det blir sendt en forespørsel til nettbanken din. Og det som er det geniale eller skumle her, at nettbanken din kan ikke vite om det er du som har gjort den handlingen med vilje, eller om det var noe kode på diskusjonsforumet til VG som gjorde at en forespørsel ble sendt. Dette er utrolig kult. Vi har ikke tid til å prate om det heller. Google litt. Den siste biten er veldig lett å skjønne. Det heter, ja, hva heter det på norsk da? Mappegjennomgang, kanskje? Directory traversal. Som rett og slett betyr at når du angir stier i applikasjonen din, så muliggjør du at en angriper kan gå oppover i filsystemet, eller ned, ja, oppover til rota, eller nedover til rota. Spørs hvordan du liker å se der. Og for eksempel lese passordfiler, eller lese hva som helst. Hele poenget er at du lar en angriper navigere rundt på filsystemet ditt, utenfor ting du hadde tenkt til. Og da tror jeg, ja, nei, siste, beskytte oss. Ja, jeg installerte SSH-guard på min server forrige uke, gjorde jeg ikke det? Så snakket jeg om fail-to-ban, jeg glemte å nevne deny hosts. Det der er tre kjente eksempler på programvare som du kan bruke mot brute force. Hvis du skal beskytte selve Apache, så er det en modul for det også, som heter Mod Security. Det er rett og slett en brandvegg for Apache. Den sitter, den kjøres av Apache, men den sjekker alle forespørsler før den sendes videre. Så det er en applikasjonsbrandvegg. Så har du den Suhosin, som er en utvidelse for POP, som gjør at POP blir et sikkert programmeringsspråk. Den tetter mange av de vanlige hullene som kommer derfra. Så når jeg setter opp mine servere, så passer jeg i hvert fall på at Suhosin eller Suho er installert. Mod security, av og til.
Problemet med den er at den har også en del falske, hva heter det? Falske positive, at den blokkerer ting den ikke skal blokkere og sånne ting. Så den er litt vanskelig å sette opp rett da. Brandvegger for i åpen kildekode. IP tables, det er den som ligger som standard i bunnen på Debian, og som de her gutta bruker. De rett og slett setter opp nye regler i IP tables. PF er en kjent brandmur for BSD-verden, altså for FreeBSD, OpenBSD. Hvis du har lyst til å prøve deg på en intrusion detection system, eller også kanskje til og med prevention, så kan du prøve Snort, også åpen kildekode. Hvis du har lyst til å prøve å angripe litt, og da må jeg bare si det igjen, da må du si fra. Altså du kan angripe deg selv selvfølgelig, det er alltid lov. Men skal du teste her på høyskolen, eller jobben din, eller mot hvem som helst, så må du si fra. Da finnes det et vanvittig bra rammeverk som heter Metasploit. Og det som er med det rammeverket, det er at inni det rammeverket så ligger det alle kjente, okay, alle i hermetegn, veldig, veldig mange kjente angrepsvektorer, så du trenger ikke kunne noe. Du bare huker av de tingene her vil jeg teste, og så kjører du. Tester han alle mulige angrepsvektorer mot en nettløsning. Og det er klart en del av oss, jeg har brukt det litt selv, når du lager en nettløsning, så prøver du å lage sikker kode, men allikevel så lurer du hvor flink har jeg vært. Og da kan du kjøre det gjennom Metasploit. Det finnes flere andre sånne også. Det er utrolig spennende. Så det her brukes av slemme folk og av snille folk. Sånn er det nesten med det meste. Altså man kan bruke bil til å komme seg fremme, eller man kan bruke bil til å råkjøre og kjøre på folk. Debian og sikkerhet. Logwatch. Den installerte i hvert fall jeg, og oppfordret dere til å gjøre. Det er den som rapporterer, er det noen manglende sikkerhetsoppdateringer, bla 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 bla. Som gjør at du kan oppdatere ofte. Aptikron, den kan gjøre det automatisk for deg. Sånn. Nei, hva sa jeg nå? Jeg sa den der sjekker pakkestatus, den sjekker loggene dine, og sender en e-post om statusen for loggene, om den finner noe nytt og spennende. Så for eksempel når du setter opp SSH-guard, så vil det inni den logwatch få det beskjed om de som er blokkert. Aptikron er den som sjekker pakkestatusen din og automatisk oppdaterer hvis du vil. Så du bør ha begge de to kjøre. Hvis du kjører den som, og har lyst til automatisk, så må du ha med den pakka der også. Unattended upgrades. Som rett og slett betyr at den oppgraderer uten at du sitter og ser på. Og det kan jo være en ulempe. For dere har kanskje opplevd det når dere oppgraderer noen programvare, så virker det ikke etterpå. Og det er noe greit nok på laptopen din. Hvis du gjør det på en server som hele bedriften er avhengig av, så er det litt dumt. Og så har du bare reist til meg, for du er på sydenferie eller noe sånt. Så jeg kjører aldri den. Jeg kjører alltid Aptikron, som gir meg beskjed. Og så tar jeg det neste morgen, hvis det er kritisk. Jeg står ikke opp om natta og gjør det. Det har jeg aldri gjort. Hvis du er litt sånn bekymret for at noen faktisk har vært inne på serveren din, så kan du prøve å finne ut hva de har gjort etterpå, selv om du ikke har noen sånne systemer. Og da har du de her RK står for Rootkit. Og Rootkit, det er standard programvare som angripere bruker. Altså det er et kit, et verktøysett for å få rottilgang. Så de her er rootkit, altså de leter etter rootkits, og det finnes masse sånne der ute, så som jeg sier, angrep, forsvar, balanse hele veien. Tripwire, den er en fin programvare for å sjekke om systemet ditt har blitt endret. Så det Tripwire gjør er at den lager en oversikt med sjekksummer på all programvaren din, og så kjører du det regelmessig, så hvis da noen prøver å bytte ut et program med en hacka versjon, sånn som jeg lekte med LS sist, så vil Tripwire si fra. Og det du gjør med Tripwire er at den lista med sjekksummer, den lagrer du ikke lokalt på din egen maskin, den lagrer du et annet sted. For du kan aldri stole på den serveren. Hvis du skal sjekke den, så må dataene komme fra et annet sted. Og så har du harden som kan rett og slett styrke konfigurasjonen i maskinen din. Ja, bla bla bla, gå gjennom alle tjenester, deaktivere det du ikke bruker, og minimere uttilgang. Der var jeg ferdig. Og da tar vi 10 minutter bare.